jeg må ha til sykehuset til å ta hele verden. Ja, 8 år kanskje. Fy faen, det var sykt tak! Han bare... Tenk på fokusen da. Here common. Det var liksom bare... Monsterbølger, og så kjente jeg ingenting. Og så kjente jeg, så slapp jeg, og så skjedde det ingenting, og så bare... Det virker som jeg hadde et møte ute her. Nei, du der, jeg går ikke, kompis. Nei, jeg har ikke kjøtt det fast. Det må smøres inn. Jævlig s***! Jeg hater sånne her brådjupe... Samme grøse! Ikke sånn, ikke? Litt litt mindre, da. Tror ikke den er så lang. Jo, den er samme størrelse her. Den har sett nesten som den har stått litt. Adios.
Sterkel spesialisten.